at Rolf-Ørjan har veldig mange bra bilder da, og jeg synes de veldig spennende, så jeg tror det hadde vært gøy å gjort en jobb da med Rolf-Ørjan. Jeg forventer bra bilder og resultat, noe litt unnom det vanlige, kanskje noe litt sånn crazy, noe kult. Ikke sånn veldig sånn vanlig portrett, men litt sånn, ja, stilige bilder. We'll be right back.